Hva hette folkehøgskolen vår ifra 1960 til 1997? Svaret er Utgarden folkehøgskole. Og har du lyst, så er du hjertelig velkommen til å besøke oss, enten du vil gå her som elev, du vil delta på et av våre mange reisekurs til Østen, bare i 2015 har vi 5 sånne, eller du vil delta på våre populære bunadskurs, eller bo her på sommertid med turister og gjester, eller ellers ha arrangement og familiebegivenheter her. Hjertelig velkommen.